Hysj, hva er det du gjør? Au! Din familie er... Kan vi gjøre ferdig dette? Ja, så... Ikke sitt opp på listen. Altså, jeg vet ikke om dere opplever det som foreldre eller andre, men det er noen ganger så er det sånn der... Du er rett under kokepunktet. Det skal være lite til før jeg blir sur på ungene. Velkommen til familien L! Så nå har vi altså tatt ned drømmelisten vår her. Vi hadde jo satt denne listen, laget denne listen vår for at vi skulle få disse drømmene til før... Før nyttår, og så skal vi nå se hva er det vi har fått til, og hva er det vi ikke har fått til, så vi skal da ta med oss inn i 2019 på listen vår. Som det står her, vi hadde 30 dager sukkerfaste, og vi hadde en bootcamp. Ja. Vi gjennomførte det, men vi klarte ikke å fullføre det videre i året. Nei, vi hele klarte ikke å skifte livsstil. Høsten var tøff. Høsten var dårlig på det. Nei. Så den tar vi med oss videre, synes jeg, inn i 2019. Så nummer to, som var Katrine går syv fjell, det klarte jeg jo i sommer, så den har jo vi egentlig strøkket ut. Jeg kan strøkke den ut med stor. Det var at Håp skulle få sin mobil. Håp hadde vært uten mobiltelefon lenge. Ja, den har vi jo. Fire er å lage slim. Hva lager slim? Det var det ville Naomi. Det ville jeg. Og det ble siste gangen vi lagde slim. Nei. Kan du juble? Ja! Så Joshua fikk ikke brandmannkostyme, men det, han er fire år, så ting forandrer seg ganske mye på hva han vil ha. Så han har fått både politimannkostyme og hulkenkostyme. Til dyreparken til meg. Ja! Det gjør vi! Dere må gå og se de kjempekoselige episodene våre fra dyreparken. Starte opp Barbecue Brothers, Steinar. Hva er det for noe? Meg og min bror tenkte å lage et event-slash-catering-firma som heter Barbecue Brothers. Men vi kom ikke i gang. Vi hadde noen planer. Vi gjør jo sinnssykt mye ting hele tiden. Alle tingene er jo på toppen av det. Men vi har fortsatt en drøm om det. Nå skal pappa skal prøve å si noe. Gjør til sammen for sakte. Vent litt igjen. Så vi gjør jo dette på toppen av alle andre ting, men vent litt, Joshua! Steike! Jeg er ganske sikker på at dette her kommer til å bli startet opp i løpet av 2019. Så vi tar den med oss inn i 2019? Ja, vi gjør det. Så vi er på randen av det, men vi kom ikke så langt til å gjøre det håp denne høsten. Kan du bli... Nei, kan du gå og tørke, så kan jeg snakke om Amerika-tur. Ja. Gnomen. Kom an. Steinar og Katrine. En gang til. Mamma og pappa drar til Amerika sammen. Meg og Steinar har hatt behov for å ta en tur til USA, Redding, California, og besøke Bethel Church, som er en av inspirasjonssted hvor det er fantastisk å være, og bare det å reise vekk sammen og få litt input. Vi har gitt og gitt og gitt i mange år nå. Vi har vært i litt sånn i en fase hvor vi har måttet steppe opp og ta et ansvar som har kostet mye for oss. Så derfor hadde vi hatt behov for å dra vekk og få litt input for vår egen del. Og vi hadde håpet å gjøre det nå i oktober før jul, men så har ikke det gått an. Og basically så hadde det med økonomi å gjøre. Vi har ikke hatt penger til det selv, men det har heller ikke hatt penger i menigheten til at vi har kunnet bli sponset derfra. Men så kom det. To stykker, et par, noen nye venner av oss. Og så ga de oss rett og slett hele turen. Vært kanskje 50 000. Så vi har nå kjøpt både billetter og reservert hotell og leiebil og alt mulig. Og vi reiser i februar. Da lager vi America-episodes. Mamma? Den tar vi. Den tar vi med oss inn i 2019. Nei, da er det å få en egen bil. Historien er jo at egentlig rett før vi begynte med vloggingen, så brøt vår bil sammen. Og vi hadde ikke mulighet til å kjøpe en ny bil. Det har vi heller ikke nå. Så derfor var dette punktet her for vår egen bil veldig viktig for oss. Vi fikk låne flere forskjellige biler. Ja, vi er veldig heldige. Joshua! Vi var... Pappa var så grei at han lot oss låne sin bil, for pappa bor i Sør-Afrika.
Og han har en bil her i Norge som han bruker når han er her. Og den har vi fått lov til å bruke, og bruker nå. Så det blir jo en sånn halvpermanent løsning. Hva skal vi si i forhold til dette her? Vi tar han med oss inn i 2019. Vi tar han med oss. Det er jo en drøm vi har. Da bestemte vi oss for å krysse ut Amerikaturen, for den har jo vi fått. Den har vi. Vi har fått den. Vi har fått den. Så den ble oppfylt i november, når vi plutselig fikk den. Ja, det er jo fantastisk. Det er, snart. Det er ikke mange punkter som egentlig som er. Så var det siste punktet, og det er å bli... Hva er det siste dere har opp? Tusen følgere på YouTube og Snap. Har vi blitt det? Ja! Nei. Hvor mange er vi nå da? Vi er 304 abonnenter på YouTube. Vi har 700 igjen, som vi skulle fått. Vi skjønte jo at det var et høyt mål. Men det er jo noe helt annet å få 1000 abonnenter på YouTube enn venner på Facebook eller Snapchat eller Instagram-følgere også. Er det en del av disse her rosa-folkene og en del yngre folk? Rosa. Ja, kjære Jesus, for en tålmodig spørre. Du blir irritert. Jeg prøver å si noe. Fy søren. Livet er herlig, livet er bra. Vi er familie her! Men kan vi gjøre ferdig dette? Ja, så... Ikke sitt opp på listen. Her på YouTube og Snap. Gjør ikke du gjør, au! Nå sier jeg vondt for å støkke meg i magen med en slikkepinne. Ja, Joshua, nå må du nødt til å take a chill pill. Men jeg vil si noe mer om det her. Ja, si det. Kan dere være stille? Nei. Vær stille! Følgere på YouTube i løpet av 2019 tror faktisk vi må øke det målet der. Oi, skal vi det? Ellers strekker det ikke oss nok, altså. Ok. Konklusjon, drømmelisten familien, L2018. Det er at vi fikk en god start på denne her, men vi har ikke fullført, så denne må bli med videre. Denne har også... Kjære Pocho. Altså, jeg vet ikke om dere opplever det som foreldre eller andre, men det er noen ganger så er det sånn her... Du er rett under kokepunktet. Og så er det sånn, nesten holder på koke over, og så tar man av lokket, liksom. Og så går det litt ned. Men det jeg er veldig rett fra kokepunktet. Varm ball også spilte gitar. Det skal være lite til før jeg blir sur på ungen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi har noen nydelige barn. Så glad. Hjelp! Hjelp! Ok. Jeg skal prøve for... Ok, denne er... Nesten. Vi kom nesten i gang. Men vi er close. Vi har tatt noen steg. Vi er close, men vi er ikke der helt enda. Får vår egen bil. Vi har en veldig god midlertidig løsning, som vi er veldig takknemlige for. Vi er ikke helt der. YouTube-følgere, vi kom til 300. Vi kom til gang, men vi er ikke helt der. Så disse fire tar vi med, men alle de seks andre er gjennomført. Og ingen av de her er mislykket totalt. Vi har tatt noen steg. Den er nok en av de tøffeste her. Den er jo noen grunn til at den er nummer én, men den er tøff for oss. Men vi hadde noen videoer, vi begynte på en serie med 10 drømmetips. Og vi klarte ikke engang å gjennomføre de 10 drømmetipsene. Vi kom med 4 stykker. Men en av de drømmetipsene var utholdenhet. Holde ut og ikke gi opp. Og vi er gode på utholdenhet. Vi gir ikke opp. Vi gir ikke opp selv om vi ikke har lykkes på alle tingene. Vi vet at vi aldri kommer til å lykkes på alle tingene. Men vi vet at hvis vi ikke prøver, så kommer vi i alle fall aldri til å komme der. Så vi gir ikke opp. Vi fortsetter i 2019. Oh yeah! Vi snakkes!